gjøre det da. Nei, men da vet jeg hvor. Hvilken disiplinerende effekt det har på salen. Kjære alle sammen, hjertelig velkommen til dette frokostmøtet om handlingsplan for energieffektivisering. Og en spesiell velkommen til statsråden. Vi veldig glad for å ha deg med deg her. Både skal få si noen ord og delta i et viktig ordskifte om dette. Mitt navn Bård Folke Fredriksen, og jeg direktør i Norske Boligbyggelags Landsforbund. Og jeg var også medlem av Energikommisjonen som overleverte vår rapport til statsråd Aasland 1. februar. Og vi i MBBL arrangerer dette frokostmøtet sammen med Naturvernforbundet, Zero, El- og IT-forbundet, Nelfo, Varmepumpeforeningen, Elektroforeningen og Byggenæringens Landsforbund. Og bare så vi klar over det, dette et veldig ettertraktet møte. Vi var frem til oppstart 373 påmeldte. Mange her i salen, men også veldig mange med på Zoom, så hjertelig velkommen til alle sammen. En uke før handlingsplanen kom, var i hvert fall vi i NBBL veldig tilfreds og roste regjeringen da Enova opprettet tre nye investeringsstøtteprogram for enøk i bygg, hvorav en var øremerket for borettslag og sameier. Dette syntes vi var bra, og tenkte dette kommer til å fungere godt sammen med kartleggingsstøtten som kom for litt over et år siden. Men så ble vi litt skuffet da vi så handlingsplanen, som var generell og uten klare mål og lite forpliktende. Og vi frykter da at det ikke blir så mye handling. Og så kom statsbudsjettet dagen etter det. Alt dette kommer vi tilbake til. Men jeg vil minne om Energikommisjonen. Hvorfor pekte Energikommisjonen så aktivt på energieffektivisering? Jo, fordi det er den raskeste veien til å bedre kraftbalansen i Norge, og det konfliktfritt. Og denne formuleringen ble tatt inn i prioriteringskapitlet helt bevisst, for vi vet at den tiden det tar å bygge ut mer elektrisk kraft, tar mye lengre tid enn den tiden det mulig å innfri det potensialet energisparing kan ha. Og så har det siden 1.2. heldigvis gått sånn med strømprisen at de har gått ned. Men både renter og inflasjonen har gått opp, og da må i hvert fall vi som representerer norske boligeiere minne om at bærekraften skal ikke bare være klimavennlig og miljøvennlig. Bærekraften skal også være økonomisk og sosial. Og skal vi få folk med oss til å investere i mindre sløsing av energi, ja, så må vi få folk med oss. Og derfor de støtteordningene som etablert viktige, men derfor må de også ha et omfang og et enkelt søknadssystem som gjør det mulig for boligeiere, borettslag og sameier å ta dem i bruk. Men kommisjonen og NVE sa også en ting til. Skal vi lykkes med å spare energi og utnytte det potensialet av energisparing som finnes der, ja, så krever det ny politikk. Vi når hverken 10 TWh eller et tall på 15-20 TWh med å kjøre videre som før. Det kreves ny politikk. Og derfor synes vi dette møtet viktig nå, for vi synes kanskje at handlingsplanen var litt puslete. Og jeg minner om et sitat
jeg nesten er blitt stående for selv, og jeg ble i hvert fall blitt sitert av flere av dere, det at noen ganger når jeg føler vi jobber for energieffektivisering, så blir vi møtt med en mur av velvilje. Og i det ligger det at veldig mange er for, men når det kommer til å sette de konkrete handlingene ut i livet, ja, så svikter det litt. Men dette skal vi nå høre mer om. Og jeg har da tenkt til å overlate ordet til en som kan styre det mye bedre enn meg. Jeg kan jo knapt styre meg selv. Så vær så god, Maria Nakken, som er partner i Sandrum og Bergstuen. Du skal lede oss gjennom denne dagen. Tusen takk. Velkommen alle sammen. Energieffektivisering, det engasjerer mer enn man skulle tro. Enøk som et bøssord, et kraftord. Hvem skulle tro, men alle vil ha, som Bård sier. Jeg heter, som nevnt, Maria Nakken, skal lede dere gjennom det som er et mildt sagt hektisk program. Vi har mange gjester den neste drøye timen, skal slippe til mange stemmer. Og boltre oss da i handlingsplan og statsbudsjett og utredninger og TVH og så videre. Først ut, hovedgjesten, må vi vel si, uten at det er til forkleinelse for dere andre som skal opp etterpå. Olje- og energiminister Terje Aasland skal ta oss gjennom og redegjøre for handlingsplanen som ble offentliggjort før helgen. Vær så god. Ja, kjære alle energisparere, kan jeg vel egentlig si her, og tusen takk for oppspillet, Bård. Lite konkret og uten mål. Jeg uenig. Bare slå fast det. For det første, vi i en situasjon hvor mye må skje på en gang. Så energikommisjonens rapport om mer av alt raskere er egentlig ganske vesentlig. Vi skal elektrifisere samfunnet, vi skal veksle ut fossile energikilder, og vi skal bli et lavutslippssamfunn, og vi skal bygge nye grønne industrier. Ja, det handler egentlig om å realisere muligheter, og så vet vi litt av perspektivet. Statnett har gjort beregninger som sier at vi skal bruke ca. 80 terawattimer fram mot 2040 mer. Miljødirektoratet har anslått at vi skal bruke 30 terawattimer mer fram til 2030 for å kutte klimagassutslippene våre. Det er før vi legger fram eller legger til dette for ny industri. Og da må det skje mye, og det må, vi må lykkes med de tiltakene vi gjør. For det første, vi trenger mer fornybar energi. Jeg skal ikke gå inn på det nå, men jeg mener at vi har gjort en rekke tiltak for å sørge for at vi får på plass mer energi, mer fornybar energiproduksjon i årene fremover. Så må vi ha en raskere nettutbygging, fordi nettet er selve hovedpulsåra i hele energisystemet vårt og hele kraftsystemet vårt. Og så er det det siste. Vi må lykkes med energieffektivisering i alle deler av norsk økonomi. Og den handlingsplanen vi har lagt fram, det er første gang en regjering noen gang har lagt fram en helhetlig handlingsplan for dette. Og jeg synes det er bra at det blir diskusjoner. Og jeg forventer også at det er mange som mener at vi skulle gått mye lenger enn det vi gjør. Men det vi gjør, det er viktige tiltak for oss å kunne utnytte høyforedla elektroner på en bedre måte enn det vi gjør i dag. Og det er jo, som Bård sa, det er den energien som er raskest tilgjengelig, det er den som er uten konflikt, og den er egentlig en fordel for oss alle at vi gjør, også på lommeboka, så det er en fordel å gjøre det. Energieffektivisering er som bra for den enkelte. Kutter energiutgifter, demper veksten i kraftforbruket, vi får mindre behov for utbygging av nett og produksjon, og som sagt, det kan gjøres raskere. Og veldig mye av tiltakene er allerede lønnsomme. Vi må ikke glemme det. Og det er et viktig utgangspunkt. Når jeg lanserte handlingsplanen, så var jeg på Skur 38, nede på Oslo Havn. De hadde gjort med få midler fra Enova, energitiltak når de bygde dette bygget nytt, eller restaurerte det, gammelt, ærverdig kulturbygg, og hadde spart altså kostnadene eller strømforbruket med 57%. 57%. Et fantastisk resultat. For noen uker siden, under forbindelse med Arendalsuka, så stoppet jeg på Bamble Handelspark. Kanskje ikke det stedet alle liksom sånn entusiastisk går innom, men jeg gjorde det. Der er et dobbeltvirkende solpanel på alle tak. Det er bordet etter bergvarme. Og den handelsparken i utgangspunktet, de må ha litt lagring og sånt nå, men er i utgangspunktet selvforsynt med energi.
Det eneste de mangler strøm til, det er billading. Egentlig fantastisk. Og han har gjort det uten støtte. Fordi det er lønnsomt, fordi han tenker som så, en kreativ kremmer, han tenker som så at hvis jeg skal ha bygg til å leie ut om 10 år, så må de i dag være energieffektive. Og han investerte med det, og avkastningsperioden, eller avskrivningstiden og så videre, er rundt 8 til 10 år. Men vi må bidra, selvfølgelig, og det er det handlingsplanen skal gjøre. Bygg et viktig område. Vi sier gjennom handlingsplanen veldig tydelig at det offentlige skal gå foran. Nye statlige byggeprosjekter skal planlegges og gjennomføres med minimum passivhusstandard. Det setter en standard også for andre aktører i byggenæringen når staten tar den rollen. Vi vil bruke Direktoratet for byggkvalitet til å utrede noen mulige endringer i byggteknisk forskrift og byggesaksforskriften, som kan legge da til rette for økt energieffektivitet, fleksibilitet og lokal energiproduksjon. Ja, når vi sier det i handlingsplanen, så er det ikke sånn at vi bare sier det for å ha sagt det. Nei, vi ønsker å gjennomføre tiltak på det ved å endre den byggesaksforskriften. Så setter vi egne krav til energieffektivitet ved statlig innkjøp og drift. Vi forbedrer og vil forbedre energimerkeordningen. Sikre at oppvarmingsløsninger som samspiller godt med kraftsystemet premieres. Og hva legger vi i det? Jo, i Norge så har vi i utgangspunktet hatt for lite fokus på, eller vi har hatt mye fokus på de høyforedlede elektronene, for lite på varme og den muligheten som ligger der i det tiltaket. Det skal vi gjøre noe med. Vi skal forbedre energimerkeordningen. Så foreslår vi å bevilge 300 millioner kroner til Husbanken til enøktiltak i kommunale bygg. Sånn at vi får med kommunale utleieboliger, får med det systemet i kommunene. Og så foreslår vi å øke bevilgningen til Enova med 180 millioner kroner, sånn at Enova kan styrke ytterligere sin innsats for mer effektiv energibruk. Og som Bård sa, vi har allerede gjort endringer overfor Enova. Vi har presisert Enovas mandat, slik at de i større grad kan prioritere energieffektivisering. Og der går det kontinuerlig en diskusjon om hvor mye Enova skal rette oppmerksomheten mot energieffektivisering og eventuelt klima. Men vi er veldig tydelige. Enova har en viktig rolle i forhold til energieffektivisering. Så styrker vi myndighetsapparatet, både NVE, Direktoratet for byggkvalitet, Husbanken. Vi gir nye oppdrag til NVE. Arbeidet for å øke kvaliteten i dataanalyser om energibruk. Viktig at vi vet og kan det vi skal gjøre. Bistå i arbeidet for energieffektivisering i ulike sektorer. Kommunene, som har en viktig rolle som planmyndighet, innkjøper og byggherre og tilrettelegger, skal etablere et kommunefordelt energiregnskap. Det betyr at den får bedre kontroll med energibruken. Og så oppretter vi et kompetanseforum for erfaringsutveksling mellom kommunene. Og NVE får i oppdrag å etablere dette tiltaket. Fordi det er viktig, og kanskje var det viktigste tiltaket som energikommisjonen faktisk foreslo. Sånn at vi får den kompetansepåfyllet, eller den kompetansebiten og den utvekslingsbiten mellom kommunene som en viktig del. Så har vi på industrisida en veldig sterke krav, og vi har endret også energiloven etter hvert nå, kommer til å fortsette å ha fokus på det, men det er at vi stiller krav om de som bruker aller mest strøm, for å si det sånn, eller energi, krav til energikartlegging og bruk av overskuddsvarme. Og vi vil også nå se på anlegg som, om det er flere anlegg som kan omfattes av krav om å gjennomføre sånn kost-nytteanalyse av utnyttelsen av overskuddsvarme, og utrede strengere krav om gjennomføring av lønnsomme tiltak. Så kunne vi sagt, der kunne vi vært diktatorisk, ikke sant? Så kunne vi sagt at dere skal pålegges å omsette overskuddsvarme. Dere kan, eller skal pålegges å gjennomføre de tiltakene. Men vi tilnærmer oss nå dette temaet på en sånn måte at det er kunnskapen og bevisstgjøringen til den enkelte bedrift som gjør at den bør ta og gjennomføre tiltak. Så vil vi ha et nytt mål for energieffektivisering. Tidligere så har det vært 10 terawattimer energibruk, og vi går til 10 terawattimer redusert strømforbruk i hele bygningsmassen.
fram til 2030 sammenlignet med 2015. Det er et konkret mål, og jeg mener utifra det som er vår situasjon i Norge, så er det et veldig viktig mål at vi gjør det. NVE skal liksom gå gjennom det ordentlig, understreker det, men det er et veldig viktig mål. Fordi vi trenger å redusere strømforbruket. Det er det aller viktigste vi kan gjøre, det er å redusere strømforbruket, slik at vi avlaster nettet, avlaster behovet for ny kraftproduksjon i størst mulig grad, gjennom å ha fokus på redusert strømforbruk. Og så er det sånn at vi bor i et kaldt land, kan bruke kraft og energi på, eller energi på en annen måte. Det å få inn mer av spillvarme, fjernvarme, utnytte det potensialet, la det samspille med de høyforedlede elektronene i bygg, er kjempeviktig at vi lykkes med. Og da er det riktig å gjøre den justeringen av enøkmålet til 10 terawattimer redusert strømforbruk, fordi det er det som er vårt behov. Kort oppsummert, NVE får flere nye oppgaver. Vi skal ha en gjennomgang og en konkretisering av byggteknisk forskrift, hvor enøk er driveren. Vi skal ha forslag til strengere krav til energikartlegging og bruk av overskuddsvarme hos foretak med stort forbruk. Det er viktig at den varmen ikke bare går opp i lufta. Jeg tror Hydro hadde 13 terawattimer energi tilgjengelig som ikke de utnytter i dag. Et lite forbehold om tallet. Men det er et betydelig tall som ligger der og som går opp i lufta i dag, og som vi må utnytte i en eller annen sammenheng. Vi skal ha egne krav til statlig drift og statlige byggeprosjekter, og en av oss skal styrke satsingen på energieffektivisering, og vi skal forbedre energimarkeordningen for bygg. Og så er det dette med 10 terawattimer spart strøm, 300 millioner kroner til Husbanken, 180 millioner kroner til Enova, og 15 millioner til myndighetene som skal bistå de som skal gjennomføre disse tiltakene. Tusen takk. Blir sittende, slipper ikke unna helt enda. Vi skal ha debatt om en kort stund. Men før det så skal vi slippe til bransjen. Kraftløftet er et arbeidsutvalg og et trepartssamarbeid mellom OED, NHO og LO. Og de to sistnevnte har det siste året dykket ned i hvordan vi skal klare å realisere så mye som mulig av potensialet for energieffektivisering, basert på de anbefalingene Energikommisjonen blant annet kom med i våres. De leverte sin strategi i september, og Snorre Eriksen Skjevrak, spesialrådgiver i Industri Energi, skal sammen med Andreas Strømsheim Aamodt, fagsjef i Nelfo, gi sin tilbakemelding på handlingsplanen i lys av den anbefalingen de selv kom med. Vær så god, begge to. Tusen takk. Den 19. september så la LO og NHO fram sitt felles omforente forslag til nasjonal strategi for energieffektivisering og lokal kraftproduksjon. Og den strategien den ble utarbeidet av 4 forbund i LO, hvor Snorre representerte Industri Energi, og 5 landsforeninger i NHO, hvor jeg representerte Nelfo. Og vårt arbeid det handlet i stor grad om å etablere da en felles forståelse av 1. Samfunnsnytten ved å energieffektivisere, 2. Potensialet for energieffektivisering, og 3. Barrierene som hindrer oss i å realisere potensialet. Og på grunnlag av den analysen så utformet vi omforente anbefalinger til nasjonale mål og virkemidler. Og det vi har fått mange tilbakemeldinger på i etterkant av arbeidet, det er at en målrettet, ambisiøs politisk satsning på energieffektivisering vil ha bred støtte i hele samfunnet. For til nå så har det grønne skiftet stort sett handlet om kraftforsyning og industri. Og det er viktige satsninger, men i tillegg så trenger vi en energipolitikk som også favner om sluttbrukerne i energiforsyningen. Det være seg husholdninger, tjenesteytende sektor eller offentlig sektor. Og på torsdag i forrige uke så fikk vi da endelig lese regjeringens handlingsplan for energieffektivisering. Og det som er bra med den planen, det er at den tydelig plasserer et ansvar som til nå nærmest har vært litt sånn opplevd nærmest å være pulverisert mellom ulike departementer og direktorater. Det er Olje- og energidepartementet som skal ivareta energieffektiviseringspolitikken. Og så er det også bra at regjeringen ruster opp forvaltningen, slik at forutsetningen
for å forvalte dette viktige ansvaret øker. Men utover det så svarer ikke planen til forventningene. Snorre. Takk for det. Energieffektivisering er den enkleste måten for industrien å kutte kostnader og redusere utslipp. Men det er viktig å poengtere at vi ikke har et mål om å bruke mindre energi i industrien. Det beste globale klimatiltaket vi kan gjøre er å ha mest mulig industri i Norge. Men det forutsetter utslippskutt i tråd med kvotesystemet og høyest mulig energiintensitet, altså produktivitet i forhold til energibruk. Kvotesystemet gjør at det vil bli dyrere å bruke energi, enten det er til fossile brensler eller elektrisk kraft, der fossil kraft setter kraftprisen. Og det vil bli dyrere å ha utslipp gjennom bruken av energivarer, derfor er økt energiintensitet helt naturlig for industrien. Så hva er barrierene for energieffektivisering i industrien? Den første barrieren er kapital. Sånn vi ser det, er det ingen ordninger i virkemiddelapparatet som er dimensjonert for behovene i prosessindustrien. Og Enova støtter ikke teknologi som er moden, men som ikke er bedriftsøkonomisk lønnsom. Den andre barrieren er rammevilkår. Et eksempel på det er når et smelteverk leverer overskuddsenergi til folk og bygg utenfor industrivirksomheten, så får de trekk for frikvoter og må betale full kvotepris for den energien som leveres ut, i stedet for at den går til spillet. Det er en av grunnene til at mye spillvarme fra industrien ikke brukes på nytt. Et annet eksempel er at regjeringen nå kutter i CO2-kompensasjon for andre år på rad. CO2-kompensasjon er et del av kvotesystemet som kompenserer for økningen i kraftprisen, som følger at kvoteprisene på gass og kull i EU slår inn i norske kraftpriser. CO2-kompensasjon er altså en støtte til den delen av industrien som allerede er elektrisk, energieffektiv og utslippsfri. Det er allerede krav om energikartlegging i CO2-kompensasjonen, så kan du mene at det burde stilles flere krav, men det som kom nå er et rent fiskalt kutt, uten krav eller innebygde virkemidler. Den tredje barrieren er krafttilgang. For å kutte utslipp i tråd med kvotesystemet, så må industrien ha tilgang på mer effekt, mer kraft og mer nett, eller andre alternativer som også er energiintensive, som CCS, CCU eller hydrogen. Klimatiltak i industrien vil som regel øke energiintensiteten og redusere den totale energibruken, men det vil kreve mer elektrisk kraft. Derfor er det viktig at alle industri- og næringspartier er for mer kraft. Når det gjelder energieffektivisering i bygg, så er det da regjeringens plan å utrede et mål om 10 TWh redusert strømbruk. Men vi trenger ikke flere utredninger nå. Siden energikrisen inntraff høsten 2021, så har vi hatt utredninger i form av strømnettutvalget, vi har hatt energikommisjonen, vi har det pågående strømprisutvalget, og nå handlingsplanen for energieffektivisering. Og la meg formulere det slik. Vi har nå kommet dit at tiden for nye store utredninger av mål om energibruk er over. Det er 7 år, nesten 6 år til 2030, og nå må vi komme i gang. Lytt til rådene fra det internasjonale energibyrået. Bli inspirert av EUs offensive satsing på sluttbrukerne og implementer anbefalingene fra et omforent arbeidsliv, samt de 35 miljøvernorganisasjoner, forbrukerorganisasjoner, nærings- og interesseorganisasjoner som har sluttet seg til våre anbefalinger. Vi har et mål dere kan bruke. Energibruk i bygg skal ikke overstige 69 TWh i 2030. Det er et transparent, forståelig og ikke minst etterprøvbart mål. Og dessuten, ikke la dette ønsket om energiomlegging gå på bekostning av energieffektiviseringen. Det er ikke bare strømmen som har blitt dyr. Prisen på fjernvarme har steget akkurat like mye, og aldri har vi sett høyere priser på ved- og biobrensel som vi gjorde i 2022. Så hvorfor skal ikke fjernvarmekundene også bli premiert for å energieffektivisere? Hvorfor skal ikke de som har biopellets ha energistyring eller vurdere å gå over til varmepumpe? Denne handlingsplanen skaper et inntrykk av at energieffektivisering kun handler om kraftbalansen, men det gjør det ikke. Det handler også om å adressere energiforbrukernes behov og inkludere også de i den grønne omstillingen. Det handler om å gjøre oss mindre sårbare mot høye energikostnader, uavhengig av hva slags energivare vi bruker.
Regjeringens redegjørelse for virkemiddelbruken det noe mer positiv lesning. Her finner vi også igjen noen av kraftløftets anbefalinger. I tillegg til mer ressurser til forvaltningen, så ønsker regjeringen å vurdere krav til individuell måling og fakturering av varmeforbruk. Det offentlige skal gå foran i sine anskaffelser, og dessuten så gir den da 180 millioner kroner mer til Enova og ca. 40 millioner mer til Husbanken. Og alt dette positive skritt i riktig retning. Men det ikke nok. Det vil ikke monne. Vi må bygge opp et marked for energieffektivisering, og da vi nødt til å adressere de store barrierene som preger bransjen. Foruten kraftbalanse og forbrukerinteresse, så handler energieffektivisering også om å skape grønn vekst og arbeidsplasser i markedet for gode energiløsninger i bygg. Og det er noe vi sårt trenger, nå, i hvert fall nå, i en byggenæring som opplever fallende etterspørsel og kritisk lav aktivitet. Så vi har tre konkrete anbefalinger til forbedringer. 1. Implementer vår anbefaling til målformulering. 2. Øk bevilgningen til Enova. Og 3. Innfør rettighetsbasert støtte som reflekterer samfunnsnytten til alle energieffektiviseringstiltak i alle bygningskategorier. Energieffektivisering er kanskje det eneste temaet i energipolitikken der det kan virke som at alle er enige. Men det betyr også at vi må ha mye større forventninger om å oppnå mer. Det er bra at energieffektivisering endelig er på agendaen. Det er bra at vi for første gang har fått en handlingsplan. Og det er bra at virkemidlene styrkes. Men ambisjonene må være større. Vi må få en reell behandling av energieffektivisering på Stortinget. Og det begynner allerede med budsjettet for 2024. Og så håper vi at virkemidlene styrkes i statsbudsjettet som legges frem neste år. Og med det sier vi takk for oss. Tusen takk til dere for god innsikt og gode innspill. Nå skal vi begynne diskusjonen. Vi skal få Terje Aasland opp igjen. Men ikke alene. Ta godt imot også Mathilde Tybring-Gjedde fra Høyre, Lars Haltbrekken fra SV og Sofie Marhaug fra Rødt. Akkurat. Det er gutt. Ja, det er veldig skumle. Først på trynet og så der. Hjørner her. Dere tre andre sitter jo da alle som stortingsrepresentanter og medlemmer av energi- og miljøkomiteen. Det er fristende å begynne med en liten runde for å være litt tabloid. Det har vært ulike beskrivelser av handlingsplanen gjennom helgen. Så jeg har lyst til å be dere tre i opposisjon da, om å beskrive den handlingsplanen, men hold dere fast. Dere får bare bruke ett ord. Så hold dere også til spillereglene her. Sofie, begynner med deg. Hvordan vil du beskrive den? Bare ett ord? Bare ett ord. Puslete. Puslete. Mathilde? Jeg hadde tenkt å starte med å bare skryte litt, men nå må jeg gå rett til opposisjonsrollen. Nei, da har vi brukt ordet tam. Hva med deg, Lars? Start. Start. Altså, for at det skulle bli bra norsk, så burde det vært én foran start, men du sa bare ett. En god start. Ok, dere skal få si mer enn et ord. Men ikke helt enda. Jeg må begynne med deg, Terje, fordi disse beskrivelsene her er jo beskrivende også for de reaksjonene som i hvert fall jeg har lest gjennom helgen. En kraftløs rapport, den er uten ambisjoner, tam og så videre. Hvor forberedt var du på de reaksjonene? Det å jobbe med Enøk på en god måte, sørge for at den får alle de ulike departementstrukturen som skal med, det å sette staten i førersetet, kommunene skal med på laget, og hele tiden også diskutere hvor mye penger en skal bruke fra fellesskapet inn mot løsninger som kanskje allerede er lønnsomme, er krevende. Jeg mener at det som Lars sier, at den handlingsplanen her er en viktig startpunkt hvor vi har et tiltaksblikk på hele norsk økonomi og behovet for å gjennomføre energieffektivisering, så har vi vært tydelige på målet om å også gå på strøm, fordi vi mener det er det mest presserende akkurat nå. Det er viktig at vi klarer å kutte strømforbruket når vi ser også diskusjonen om både fornybar energiproduksjon og bruken av nett i tilknytning til det. Vi har et enormt flott potensiale på varme som kan brukes, men
den skal jo ikke selvfølgelig bruke heller varme ukritisk, men den skal bruke det mer. Men det ikke litt passivt at vi nå i 2023 snakker om en god start? Burde vi ikke vært langt forbi startstreken? Nei, men vi har lagt fram en helhetlig handlingsplan som tar viktige grep om det vi mener det viktigste tiltaket. Staten setter seg i førersetet, vi skal ha med kommunene på laget. Vi tar de som har lavest inntekter og løfter de gjennom Husbanken. Det ikke sånn at den bevilgningen som inneværende år, det 300 friske millioner kroner til Husbanken neste år. For de hadde vært borte hvis ikke vi hadde tatt det inn i denne handlingsplanen. Så det veldig mange konkrete, bra tiltak i den. Og så sier jeg, vi er ikke ferdige med å jobbe med energieffektivisering på denne planen. Nå det ikke sånn at vi har lagt den fram, og så skal vi liksom bare, nå det der vi er. Nei, for nå skal dette dere jo... Dette må være et kontinuerlig arbeid. Et arbeid som også etter hvert som en begynner å få erfaringer med helhetlig arbeid. Og jeg veldig glad for at det Olje- og energidepartementet som har fokuset og lederskapet på denne planen, for det tror jeg viktig. Teknologien utvikles, muligheten utvikles, kostnadene går ned, ny teknologi kommer inn. Vi må bidra til alt i dette systemet, så det et kontinuerlig arbeid det vi har startet nå. Og jeg skal stille deg et spørsmål til før vi slipper til de andre, fordi vi skal i gang med en utredning, og det har vel kanskje vært det har vært mest frustrasjon om denne helgen. Hvorfor har dere ikke utredet parallelt med arbeidet med handlingsplanen? På det 10 terawattimer-målet på strøm? Nei, fordi at vi har diskutert om vi skal videreføre energimål, eller om vi skal ha et strømmål, og så vil vi ha et strømmål. Og så det bare en sånn kvalitetssikring som skal gjøres av NVE. Jeg ser ingen grunn til at vi skal gå bort fra det som vi har sagt som utgangspunkt i handlingsplanen. Fordi jeg mener det mest presserende nå, det å ha fokus på hvordan vi bruker høyforedlede elektroner, som jeg sier, i det norske kraftsystemet. Så trenger vi utvikle kraftsystemet på alle områder. Altså, det ikke sånn at vi har nok bare elektrisitet. Vi må ha mer varme, vi må ha varme og elektrisitet å spille sammen. Vi må ha energieffektive bygg, og så videre. Så man bruker dette som et godt verktøy for oss å sørge for at vi redusere belastningen der belastningen størst. Mm. Og belastningen størst, det ingen tvil om, på elektrisitetsforbruket vårt. Det må ned, og det må effektiviseres. Og så synes jeg med de eksemplene jeg viste, spesielt Bamble næringspark, eller handelspark, viser veldig tydelig at hvis den fremtidsrettet som investor og skal sette opp nye bygg, ja, så gjør den det energieffektivt og energismart. Det lønnsomt allerede i dag. Lars, dere har reagert spesielt, eller også på dette med utredning. Hvorfor reagerer dere på at regjeringen vil utrede mer? Vi synes selvfølgelig også at man kunne ha gjort den utredningen allerede. Men jeg egentlig litt drittlei av politiske diskusjoner som handler mest om dere burde ha gjort mye mer for 10 år siden, for 5 år siden, for 2 år siden. Det de fleste av oss enige i. Jeg er sikker på at Terje også er enig i at mer burde vært gjort før. Absolutt. Nå står vi der vi står. La oss begynne å diskutere. Hva gjør vi nå? Hvordan bruker vi denne starten til å faktisk nå de målene som skal nås? Jeg synes 10 TWh redusert elforbruk, kjempebra. La oss nå bare tenke at det et vedtatt mål. Og så finn virkemidlene for at det skal nås. Og da har vi, nå sier regjeringen at de skal stille krav i offentlige bygg, gå foran, kjempebra. Men da må vi passe på å gjøre det også i byggeprosjekt som nå skal settes i gang. For eksempel så skal det bygges nytt universitet i Trondheim, eller campus NTNU. La oss sørge for at de kravene blir innført også der. For der har man redusert litt på ambisjonsnivået, blant annet i forhold til solceller og sånt noe. Og så har vi en annen utfordring som vi skal se på nå, og det jo den doblingen av CO2-avgift som kommer på forbrenningsanlegg, som leverer varme, som kan hjelpe oss til å fjerne en del av elforbruket. Hvordan vil den doblingen slå inn på akkurat det? Så la oss begynne å diskutere, hva gjør vi nå, i stedet for å krangle om alt som burde ha vært gjort for lenge siden, for det tror jeg vi enige om.
Ja, det var egentlig det jeg også ønsket, så det å starte med et ord var ikke nødvendigvis den beste starten. Jeg enig, jeg kalte det tant, jeg kan også kalle det en start. Altså det, i den forstand at jeg veldig glad for at Stortinget, når vi ba om en handlingsplan, så får vi det. Nå har vi bedt, vi ba om endring i mandatet i Enova, så fulgte regjeringen opp. Vi ba om at man skulle i større grad utvikle nye støtteordninger, enten i regi av Husbanken, Enova. Nå rulles det ut. Så det er klart, det har vært et som samlet storting som har bedt om å på en måte, dratt frem, særlig de siste to årene med så høye strømpriser. Så det er klart at det er flere ting jeg kan peke på som jeg, ja, jeg skulle ønske meg hadde utredet noe parallelt. Ikke sant? Slagkraften til denne planen avhenger jo hvor fort man nå får til verks en del av de tiltakene som hvor det står utrede eller vurdere foran. Men det er klart, klarer man nå både se på støtteordning og lignende for husholdninger, men ikke minst tenker liksom liksom fremoverlent i tech, i plan- og bygningsloven, hvordan kan vi sikre at vi stiller krav hvor vi ser sammenhengen mellom energieffektivisering og lokal energiproduksjon. Hvilke krav skal vi stille, hvilke muligheter skal vi gi kommunene til å stille krav i sine områdeplaner? Hvor fremtidsrettet er vi å tenke litt nytt på smart energistyring, bruk av data, digitalisering? Sånn at energieffektivisering er som noen var inne på her i forrige runde. Vi snakker jo egentlig om å se på et sånn marked, hvor vi bygger opp et større marked rundt smarte energiløsninger, og arbeidsplasser og industri knyttet til det også. Og da er det liksom både de støtteordningene og hvordan det innrettes til husholdninger og næringsbygg og lignende, men ikke minst hvordan vi kan tenke litt større i større statlige krav og i plan- og bygningsloven og lignende. Og direktoratet for byggkvalitet kommer ganske mange konkrete tiltak liksom, for å tenke litt større om energieffektivisering. Og noen av de er med videre med vurdere foran, og så håper jeg at vi får fortgang i det, og kanskje legger enda mer press fra Stortingets side som vi har klart de siste to årene. Sofie, du skal også få slippe til. Ja. Nei, altså, jeg begynte jo også litt i negativ ende, men det synes jeg faktisk trengs da, fordi at egentlig så burde jo energieffektivisering være øverst på prioriteringslisten i all energi- og kraftpolitikk. Det er jo den mest energivennlige energien, den vi ikke bruker, det vi alle enige om. Men det hjelper jo ikke å si det mange ganger hvis ikke vi klarer å følge det opp med konkrete handlinger og med konkret pengebruk, ikke minst. Og jeg tenker som så at det er mange gode ord, og gode ord er viktig. Det er mål og målsetninger å strekke seg etter. Men det er også mye prat når man i tillegg får vite at okay, her er ikke utredningsarbeidet blitt gjort. Og så synes jeg heller ikke at det budsjettmålet, det man har lagt fram, er godt nok. Og vi vet av erfaring fra i fjor, beklager at jeg snakker litt om fortiden, men jeg tror det er viktig for å gjøre riktige valg i fremtiden, så vet vi fra i fjor at da SV og regjeringen skulle forhandle sammen, så ble Enøk salderingspost. Og det må ikke skje igjen. Dere kan krangle dere mellom hvem som hadde skyld i det. Men poenget er at hvis vi skal ha en rettferdig omstilling, så må vi redusere strømforbruket. Vi må gjøre det på en måte som gjør at folk har råd til det. Og så er det også må dette skje i hele samfunnet? Det er forskjellige måter å gjøre det på i industrien for husholdninger. Vi må ha et mangfold av virkemidler. Og der synes jeg at handlingsplanen for så vidt er en god start, men det er ikke nok. Det er for lite handling, for lite penger. Så håper jeg at det strammes inn og forbedres. Og det er vår rolle på Stortinget å gjøre det. Og du har jo stilt et skriftlig spørsmål også til statsråden om hvor lang tid denne utredningen skal ta. Kan du svare på det nå? Nei, altså det er jo fastsette det. Altså, alle kan bare regne med at det er det fast. Strømmålet, det er det vi kommer til å styre etter nå. Ja. Og så er en kvalitetssikring hos NVE på det, og jeg er enig med det Lars sier. Jeg synes det er både Mathilde og Lars, og for så vidt også Sofia, har et godt utgangspunkt. Vi trenger å jobbe mer med energieffektivisering i alle deler av norsk økonomi. Og så blir det liksom, så blir spørsmålet hvor mye penger vi bruker på dette. Jeg har lyst til å bare understreke en ting. Nå sitter Strandskogen her og representerer Nelfo-bedriftene, ikke sant? Håper jo på at det kommer betydelig støtte fra staten til oss å gjøre egentlig allerede lønnsomme tiltak. Energistyring er jo en smart løsning for de fleste. Ja, noen sliter økonomisk med å gjennomføre det. Det er jeg helt enig i. Da må vi støtte de. Men vi må jo ikke støtte de som allerede har råd til det, og som kan gjøre det uten at de trenger offentlig støtte og fellesskapets penger for å gjøre det. Allerede lønnsomme tiltak. Da må vi se på reguleringer, måten å gripe an dette på, i en sånn bredde av tiltak. For det er det som gir den beste effekten.
over tid, sånn at vi kan stå i det over tid. Og det tror jeg viktig, at vi klarer å jobbe kontinuerlig med dette, bidra til at ny teknologi kommer på bordet, at vi får inn nye løsninger, bidrar til å motivere gjennom Enova til umoden teknologi, sånn at det blir markedsrelevant. Også at vi hele tiden passer på å få med alle i bånd, for det er mange som ikke har råd til det, det er jeg enig i. Mathilde? Så jeg tror kanskje det jeg stusser litt over kanskje to ting jeg har lyst til å løfte. Det ene er at nå gir man 300 millioner til kommunene for at de skal ruste opp kommunale utleieboliger, selv om vi vet at en del kommuner har strømprisen inkludert i leia. Sånn at spørsmålet er det den mest effektive måten? Stortinget ba jo egentlig at man skulle se på andre type låneordninger, for eksempel for regi av Husbanken til lavinntektsfamilier, for å kunne redusere sin strømregning. Så det er det ene jeg stusser litt over at man ikke har fulgt opp. Det andre er egentlig litt bredere, og det er igjen fordi regjeringen har utredningskapasiteten, og det er jo strømstøtten. En veldig, veldig god ordning at man fikk det raskt på plass da strømprisene var veldig høye. Men det er klart, nå reduserer jo da, eller øker regjeringen hvor mye du får i strømstøtte, uten at man ser at det, altså uten at man innretter det på en måte som kanskje kunne ført til utløst mer energieffektivisering i bygg og i privatboliger. Igjen, det er vanskelig for oss på Stortingets side å finne mirakelkuren på hva som er den riktige innretning på det. Vi er litt overrasket over at man ikke ser den muligheten som kunne vært i en innretning av strømstøtten. Så jeg bare nevner det som to ting som jeg håper man kan se på fremover, særlig hvis man skal videreføre strømstøtten også i årene etter 2024. Du kan få kommentere kort på det, Terje. Ja, så vi kommer til å vurdere strømstøtten igjen hvis vi skal forlenge den ut 2025, for eksempel. Hvis det er behov for det, så må vi se på innretningen på det. Nå skal vi gi folk en trygghet for at de skal kunne bære strømkostnadene gjennom 2024, og det er det vi har gjort med den strømstøtteordningen som vi har lagt frem, og som vi mener er en riktig innretning på den. Men hvis vi skal fortsette å bruke den type penger, så er jeg enig. Da må vi se på om vi kan få ut et enøkpotensial på det. Vi fikk en energistøtteordning til næringslivet. 2,8 milliarder ble brukt. Utløste et betydelig potensial på energitiltak i næringsbygg. Kjempeviktig ordning. Fungerte etter hensikten, og så er det noen som har tatt ut utbytte, som kanskje Lars vil snakke om, men det var liksom forutsetningen at ikke en skulle gjøre det. Fordi jeg tror også vi skal ha med oss følsomheten i det at vi skal ikke bruke fellesskapets penger til de som allerede kan gjennomføre tiltak på egen hånd. Og så må vi hjelpe de som trenger det, og så må vi sørge for at vi klarer å utvikle kraftsystemet vårt, stille krav på riktig måte, og eventuelt sørge for at vi får brukt de energikildene som er tilgjengelige. Det å fokusere på industri og næringsliv, hvordan varmetap og spillvarme kan unngås å tas opp i lufta, men inn i et krafthelhetlig energisystem, er kjempeviktig i vår, når vi tenker utvikling i tida fremover. Lars? Ja, nei, vi skal være jævlig glad for at strømstøtten til næringslivet ikke ble rauser enn den var, for der, var det jo, der forsvant en god del penger som kunne ha vært brukt på mer fornuftige ting. Så er jeg enig i den kritikken som Sofie har av fjorårets budsjettenighet, hvor det ble kuttet da i enøktiltak i kommunale bygg og hos studenter. Helt riktig kritikk, velberettiget. Nå skal jo vi inn i forhandlinger igjen, så jeg skal ikke stå lov så forferdelig mye, men jeg har lyst til å utfordre de to andre opposisjonspolitikerne til. For nå skal vi ha masse møter med forskjellige organisasjoner som skal komme med sine innspill til hva vi bør kreve. Så hvis de har forslag til ett eller to ting som vi bør legge inn for å få fortgang i enøkarbeid, så kom med det nå. Og Terje, hvis du har en ting som du kunne ha tenkt deg å forbedre i den handlingsplanen, eller det framlagte budsjettet, nå blir jo ikke handlingsplanen som sådan behandlet i Stortinget, men budsjettet blir jo det. Så hvis du har en ting du kunne ha, du kan enten viske det til meg, eller si det høyt. Helt si det høyt da, Terje. Jeg kan forsikre Lars om at det er en strategi bak alt. Nå vil jeg litt tilbake til altså, målene i planen og til dette 10 TWh-målet. Fordi nå sier du i praksis at vi må ta utgangspunkt i at det er det målet som står, at det er det som dere går for. Og da lurer jeg litt på hva det betyr i praksis, fordi det er ikke helt gitt, sånn jeg har skjønt, at folk forstår det i den handlingsplanen som ligger der. I 2015 så var det totale strømforbruket i den daværende bygningsmassen i Norge på ca. 64 TWh. Betyr det at vi i 2030 skal sikte oss mot et totalforbruk på 54 TWh? Gjelder det hele bygningsmassen? Og hvordan skal dere etterprøve det? Det var to spørsmål i ett da, men...
Ja, det er jo, altså for det første så setter vi nå NVE i stand til å følge energi, også strømforbruksutviklingen, analysearbeidet, i bedre stand til å gjøre den jobben enn det de har vært i stand til tidligere. Og så har vi, utifra de tallene jeg husker nå, så har vi, ligger vi an til å kunne klare 10 terawatt spart energi i eksisterende bygningsmasse frem til 2030. Det er 6 TWh som er liksom tallet nå. Men målet som vi setter nå, og som skal da kvalitetssikres av NVE, det er jo at vi ønsker å redusere strømforbruket i eksisterende og ny bygningsmasse med 10 terawattimer frem til 2030. Ja, så vi snakker om hele bygningsmassen da og nå? Ja, og det betyr jo at vi har veldig fokus på at vi må kunne klare å utvikle dette med alternativet til bruk av strøm, spesielt til oppvarming. Sånn at vi kan sørge for at vi veksler inn høyforedlet elektroner til oppvarming mindreverdig energi, da, for å si det sånn. Jeg hadde ikke noe godt ord på det, men at vi bruker varmepotensial i større grad. Fordi vi har ikke gjort det. Jeg har sittet på Stortinget lenge, vært med og diskutert om vi skulle gjennomføre reguleringer som i utgangspunktet la kun planken for fjernvarme, for eksempel, som grunnlag. Og så har ikke vært enhetlig og framoverlent for at vi skal få et komplett kraft- eller energisystem i Norge. Det trenger vi å gjøre. Og noe av hensikten og noe av grunnlaget i den energiplanen som er, eller energieffektiviseringsplanen som ligger nå, har det fokus i seg. Det tror jeg er veldig viktig. Lars, hva tenker dere da når Tarjei er så tydelig på at vi må ta utgangspunkt i at dette målet som står, ligger et rette for at vi når det målet med de grepene som står i handlingsplanen? Den er en start, og så tror jeg vi må videre, og så må det økte bevilgninger også til for å nå det målet. Men la oss nå, som statsråden også sier, ta det for gitt at det er det målet som nå blir gjeldende, så skal det bare kvalitetssikres i NVE. La oss nå diskutere da, hvor mye penger trenger vi, hvilke tiltak trenger vi for å få satt i verk. Men så har jeg et spørsmål til statsråden, og det kanskje jeg må sende som et skriftlig spørsmål, men, og det er i hvor stor grad, og det her er for at jeg lurer på det, i hvor stor grad har regjeringen vurdert effekten av den doblingen av CO2-avgiften på forbrenningsanlegg, som jo leverer varme til en god del kunder? Hva vil effekten være på 10 TWh strømmålet? Ja, det klarer jeg ikke å svare på, men send et skriftlig spørsmål. Da gjør vi det. Skal vi svare ut det på en best mulig måte, men vi trenger den helheten, fordi jeg tror veldig mange forbrukere tenker, og i hvert fall de som har muligheten til det nå, tenker liksom i større grad at de ønsker å være energiselvstendige. Det synes jeg egentlig er et litt sånn fint ord. Fordi en vil ha mer kontroll på utgiftene sine, sørge for at den har en stabilitet, forutsigbarhet i bånd, og avlaste de svingningene som kommer til å være i strømprisene fremover. Noen tror at det kommer til å være flatt 35 øre når vi får kontroll på alt. Jeg tror svingningene kommer til å bli ganske store, så det å ha en energistabilitet, forutsigbarhet, det er en sånn egenmotivasjon. Jeg tror ikke nye bygg blir bygd uten at den har veldig god styring, god kontroll, kombinasjon av energikilder som utgangspunkt. Veldig viktig at vi lykkes med det. Fordi vi står foran egentlig en energirevolusjon, og vi må bruke alle virkemidler for å lykkes. Sofie? Ja, nei, jeg bare vil på en måte understreke det at energieffektivisering, det er god klimapolitikk, det er god naturpolitikk, det er god sosialpolitikk, og det kan også være god industripolitikk. Og med det i mente da, så er jo det blitt sagt mye bra her i dag, men jeg opplever ellers i andre deler av politikken at det likevel nedprioriteres. Det sies hele tiden mer nett, mer kraft og mer enøk, men likevel så kommer alltid enøk i siste rekke. Det burde være motsatt rekkefølge på den listen. Så for eksempel når kraftløftet for Finnmark kom, så var det ingenting om enøk i det kraftløftet. Det ble vist til den handlingsplanen som har kommet nå nylig. Og det er for dårlig. Og det sier noe om
prioriteringene og hvordan de har vært gal over tid, så er denne handlingsplanen okay, et greit startpunkt. Men problemet er jo når det skal konkurrere med alle andre gode virkemidler. Og jeg opplever det at man er mer redd for at husholdninger skal sitte igjen med litt ekstra til å energieffektivisere, enn man er for at for eksempel vindkraftprodusenter skal få subsidier. Jo, det er jo helt riktig. Hvis man ser på pengebruken, at det har vært en forholdsvis nedprioritering av det som burde ha prioritet nummer én. Og det er derfor jeg er litt negativ, men jeg skal stoppe der. Mathilde, jeg skal få svare, og så skal du få svare. Jeg bare må få lov til å ta et lite stikk. Jeg tror det dårligste man kan gjøre for satsingen på energieffektivisering er å innføre en makspris på strøm, helt uavhengig av hvor lite vann det er i magasinene, hvor mye man mangler kraft. Det vil ende opp med at man ikke har noen insentiver til å energieffektivisere, men at det vil bli et stort kraftunderskudd og rasjonering i Norge. Jeg bare men vi er for et toprissystem. Ja, men det vil fortsatt, hvis du skal ha fastpris både for næringslivet og for privatboliger, så vil det fortsatt bety at du får eventuelt rasjonering av strøm, for det blir et kraftunderskudd. Men det jeg likevel har lyst til å bare undersøke på slutten, er at jeg tror det er noen av de større grepene. Jeg var inne på det i stad, Lars, vi spurte om konkrete tips, både på mer støtte til lavinntektsfamilier, på å se på mulighet på strømstøtten, eventuelt komme tilbake til revidert, i vurdering av endringer i strømstøtten. Og så vil jeg bare understreke at det jeg tror kommer til å være viktig hvis man skal revidere energimerkeordningen, det er å koble det opp mot konkrete støtteordninger og lignende, enten det er i Enova eller Husbanken. At man kan se på prosentvis energiforbedring, for eksempel, og så utløser det en viss støtte. Det kan være en veldig teknologineutral måte å stimulere til bedre energieffektivisering i bygg, både for næringsliv og for privatboliger. I dag så er energimerkeordningen utdatert og bruket i den retningen, men taksonomien i Europa ser jo nettopp på det. Grønne lån, lignende du kan få, hvis man da kan vise en energiforbedring. Så det å, både, det å klare å tenke litt større også, samtidig som vi har konkrete støtteordninger nå, tror jeg er viktig det neste året. Terje, du skal få svare på også spørsmål til Sofie om, hva skal jeg si, vekta mellom det som går nå til Enøk og som går til andre. Enøk er alltid med, men det er sånn at skal vi lykkes med den omstillingen vi står overfor, så trenger vi mer kraft, vi trenger mer nett, og vi trenger bedre bruk av energien vår. Det er liksom fasiten på det. Det er ikke sånn at denne Finnmark har unntatt denne handlingsplanen, tvert om de er med. Det er ikke sånn at vi subsidierer vindkraft i Norge i dag. Vi har lagt frem en forslag om å innføre grunnrenteskatt på 35% på vindkraften vår. Vannkraften beskattes knallhardt. Vi fjerner høyprisbidraget nå for å få på plass mer effektkapasitet i vannkraften. Så det, er liksom, det blir noen feil uttalelser der. Og så er jeg enig med Mathilde i at vi må la det systemet fungere. Og det er sånn at veldig mange kan gjennomføre gode energieffektiviseringstiltak på egen hånd, og det oppfordrer jeg de til å gjøre. Det er klokt for romboka. Og så er det sånn at det er noen områder som trenger myndighetenes oppmerksomhet, offentlighets oppmerksomhet, og de skal få det. Jeg hadde tenkt å avslutte med å ta en runde og spørre alle om kraftløftets forslag til hvordan man kan måle dette med heller sette da et tak. Men nå er du så tydelig på at dere har satt dere et mål, at det er det dere går for. Så for å spørre deg da, hva er grunnen til at dere ikke så til kraftløftet og dette taket på 69 TWh i stedet for en reduksjon på 10 TWh? Nei, vi mener at det er viktig å ha fokus på strøm i den tiden vi lever i, for vi trenger flere energikilder inn i kraftsystemet vårt som skal samspille i tiden fremover for å avlaste det som er det mest omdiskuterte og det mest krevende akkurat nå. Det er at det haster med å få kontroll på strømforbruket, veksten som ligger der, og samtidig utnyttelsen av nettet. Og da er redusert strømforbruk, er stabilitet i pris, og bedre utnyttelse av nett. Ok, jeg gjør det likevel. Dere andre, tak på 69 eller reduksjon 10 TWh? Altså nå skal vi behandle dette på Stortinget, så jeg tar imot de innspillene vi har, og så kan det godt være at NVE kan se på det samtidig, hvis vi først skal utrede. Lars? Hvis vi får en reduksjon ned til noen 50 TWh på strøm, så er jo det bedre. Ja, det som er problemet med, hvis man bare sier en reduksjon på 10 TWh, og det er ikke presisert at det både skal gjelde for eksisterende og for ny, altså poenget er at forbruket må ned for hele bygningsmassen, både ny og gammel. Så ja, det er det viktigste. Så må vi finne en god målsetning på det. Tusen takk til dere fire. Vi fortsetter. En applaus.
Vi skal sprinte videre. Vi skal få opp en hel gjeng med ivrige representanter fra bransjen. Kom opp, så skal jeg presentere dere i tur og orden. Pernille Bonnevie Hansen, nestleder i Naturvernforbundet. Geir Ove Kulseth, forbundsleder El- og IT-forbundet. Tore Strandskog, næringspolitisk direktør i Nelfo. Rolf Iver Mytting Hagemoen, daglig leder i Norsk Varmepumpeforening. Vær forsiktig. Marie Lo Halvorsen, næringspolitisk direktør i Elektroforeningen. Og Jo Mortensen representerer både BNL, Entreprenørforeningen, og er konserndirektør i Skanska. Der var du. Skal vi se. Har vi dere sånn pent på rekke og rad? Alle er her. Flott, flott. Ok, dere skal få lov til å leke litt kommentatorer, tror jeg. Ytter dere litt om det som har blitt sagt og det som har kommet frem. Og jeg tenkte jeg skulle begynne med deg, Pernille, i Naturvernforbundet. Når du hører Terjes redegjørelse, hva tenker du da om målformuleringene i handlingsplanen og ambisjonene som regjeringen har her? Vi er veldig glad for at vi har fått en plan. Vi synes det er skuffende lave mål og bekymringsverdig få tiltak. Det er vel oppsummeringen. Ja, hva er det du savner konkret da? Vi kunne jo ha forventet et mål på 20 terawattimer kutt, fordi at energikommisjonen jo foreslo det, og dette 10 terawattimer kuttet er jo et gammelt mål som vi har satt igjen og ikke nådd. Og det er noe utrolig skuffende med at jo nærmere vi kommer 2030, jo lenger pusher vi bare det samme målet. Mm. Geir Ove, hva tenker du om dette målet på 10 TWh blant annet? 10 TWh, det er sikkert bra det. Vi er først og fremst fornøyde med at vi har fått en plan. Vi har jo ønsket oss en energiøkonomiminister, og det har vi jo på en måte fått, så det er vi godt fornøyde med. Og det er jo mange gode tiltak som ligger der, men kanskje litt for lite av alt. Ja, hva er det du helst, hvis du skulle ha trukket fram én ting da? Som du nei, jeg tror det har vært bra brukt enda mer penger på den ordningen til kommunale bygg. Mm. Tore, Åsland vil jo da utrede effekten av målet konsentrert på strømforbruket i bygg i stedet for energieffektivisering generelt. Hva tenker du om den dreiningen mot strøm konkret? Det er jo en sånn indikasjon på at kanskje energiomlegging står mer i fokus enn det kanskje setter pris på, for å si det enkelt. Jeg tror at en for sterk dreining borti fra å redusere eksisterende strømforbruk i bygg over mot energiomlegging vil redusere bidraget når det gjelder frigjort energi til kraftbalansen. Det er det ene poenget. Og så tror jeg at energiomlegging for forbrukerne, altså sluttbrukerne, kommer til å bli dyrere. Det kommer til å bli mer kostbart. Hva er det norsk byggenæring ikke trenger akkurat nå, så er det økte kostnader, og heller ikke forbrukerne. Ja, utdyp det litt. Hvorfor blir det mer kostbart på grunn av dette? Nei, altså det er energiomlegging, for eksempel i forhold til fjernvarme, det er det minst kostnadseffektive og energieffektive tiltaket vi kan bruke, og det er dyrt. Vi bygger tettere og tettere bygg. Behovet for tilført energi til oppvarming blir mindre og mindre. Og fjernvarmen, for eksempel det store fortreffelighet, er jo å bruke energi der hvor behovet er stort, og det er det ikke i nye bygg, heller ikke nye rehabiliterte bygg. Så jeg tror det er et feilspor. Man burde heller ha en større fokus på eksisterende strømforbruk, fått det ned, og satset mye mer på fleksibel bruk av energi og smarte husløsninger, og gjerne i kombinasjon med for eksempel sol, som jeg tror er et viktig element. Så man har tenkt litt kortsiktig her, rett og slett. Mm. Rolf Iver fra Varmepumpeforeningen, målet i seg selv, da, en reduksjon på 10 TWh. Mange sier også at det er jo bra det. Det er i hvert fall et tydelig mål, da, og i hvert fall blitt en etter i dag. Men hvordan skal vi sikre gjennomføringen av det? Hvordan skal vi få det til i praksis? Eller for å stille spørsmålet på en annen måte, legger regjeringen til rette i handlingsplanen for at vi får til den gjennomføringen? Jeg synes det var en fin diskusjon som var i sted, at dette er en bra start. Og Terje skal ha ros for at dere nå er i gang. Det er første gang det har kommet en handlingsplan, men det er jo ikke en ferdig handlingsplan. Det er et forslag til en handlingsplan. Altså, i går så var jo Zero verdt for et kjempebra seminar som da gikk på klimakutt. Og der var jo din statssekretær Andreas veldig tydelig på grønn bok. Nå har vi grønn bok, som uavhengig av hvilken regjeringskonstellasjon vi har årene fremover, så har vi en plan å gå etter. Og det er det jeg egentlig savner nå, at, det er, ja, at man ikke skal utrede et mål, men man skulle ha hatt klart et mål.
Om man skulle blitt enig om hvor mye skal vi kutte i industri, hvor mye skal vi kutte i næringsbygg, hvor mye skal vi kutte i borettslagssameier, hvor mye skal vi kutte i småhus, hvordan vi skal gjøre, hva kan vi putte med, hva kan vi ta med varmepumper, hva kan vi ta med sol, hva kan vi gjøre med etterisolering. Og vi har hatt Arnstad-utvalget, og vi har Skanska og Sintef, det liksom flere som har lagt utredninger, så det vi forventer oss. Og jeg vil støtte LO og NOs mål, men det går an å gjøre det såpass enkelt at du har et mål på 69 TWh energi, og 54 TWh elektrisitet. Det vil si at da er alle energibærerne kuttet like mye mot 2030. Så jeg forventer nå fram mot revidert statsbudsjett, at man har forhåpentligvis, så blir SV enig med regjeringen om hva som er det konkrete målet, og at det kommer en mer tydelig handlingsplan til revidert, for at vi har dårlig tid, 2030 like rundt hjørnet. Marie fra Elektroforeningen, hva din kommentar til de virkemidlene her? Det jo flere som får... Altså støtteordningene, de økes. Hva tenker du om det som kommer? Er det lyd? Da starter vi med det. Er det lyd? Ja, jeg har det her. Jeg hadde veldig lyst til å svare på spørsmålet om mål. Ja, da kan du få lov til å gjøre det først. Fordi det har jo skjedd noe veldig kult i dag. Vi har jo fått beskjed om at vi har et mål på 10 terawattimer. Altså, applaus for det. Det er ingen som har klappet. Kan vi klappe? For det har vi jo jobbet for i veldig, veldig mange år, og det er kjempebra, Terje, at du nå sier at det blir et mål. Nå skal NVE se litt på det, men vi kommer til å liksom ta det på alvor, det du har sagt i dag. Det er flere som har notert, tror jeg. Og så, det som er så bra, da har du et mål, du har en handlingsplan, og det skal rapporteres årlig. Og det betyr at, til spørsmålet ditt, nå ser vi om de virkemidlene fungerer, eller om vi må ha mer. Fordi vi kommer til å rapportere, og vi kommer til å se om vi ligger an til å nå målet. Jeg tror ikke det er nok i handlingsplanen i dag. Det tror jeg vi alle er enige om. Men vi har som sagt en start, og så ser vi hvor nærme vi blir, og om vi må legge på mer virkemidler. Så nå har vi på en måte et styringssystem på plass, og det er i hvert fall veldig bra. Slipp til deg også, Jo, fra BNL og Skanska, med de virkemidlene som regjeringen nå legger på bordet. Altså, vil det inspirere byggebransjen til å ta de nødvendige grepene som må tas fram mot 2030? Det er jo fristende å si i liten eller ingen grad. Men litt er bedre enn ingenting, og dette er et skritt på veien. Men vi har jo, mens regjeringen har jobbet med å sette målet, så har jo vi regnet på hva som skal til. Senderapporten som ble nevnt her, som ser på energisparepotensial frem til 2050, den sier jo at et realistisk mål for 2013, ultragrønt, ambisiøst, men realistisk, 13 TWh er mulig å hente ut, 40 TWh mot 2050. Prisen på det er 18 milliarder kroner per år. Og så er spørsmålet, hva skal til for å utløse det potensialet? Og da er det to begrep som jeg tenker er viktige, og Terje Aasland var inne på begge to. Det ene er horisont. Denne utbyggeren i Bamble, jeg kjører også forbi Bamble jevnlig, så jeg har også fulgt det prosjektet. Han har en horisont, og horisonten hans er hvor lang tid tar det før investeringen min er nedbetalt. I dag så er det dessverre sånn at for veldig mange som skal gjøre investeringer i energieffektivisering, så er horisonten for lang. Det kan tilskudd bidra, støtteordninger bidra til å redusere. Den kan redusere den horisonten. Prislappen på det er 4-5 milliarder kroner per år. Det utløser de totalt 18 milliardene. Det vil si at de 400 millionene som regjeringen nå har lagt på bordet er en tiendedel av det som trengs. Og det andre som trengs, det er jo forutsigbarhet. Vi må vite at disse støtteordningene finnes, og vi må også vite hvilke krav som stilles til oss i fremtiden. Tech er nevnt ved flere anledninger her. Vi tror at tech er et virkemiddel. Tech er ikke et strekkmål. Tech er bunnplanken. Det er det minste felles multiplum som vi skal nå. Den bunnplanken må løftes. Hvis vi vet at den løftes med x prosent i effektivisering per år, så kan vi forholde oss og planlegge til det. Da får vi den forutberegneligheten som vi trenger for å kunne gjøre de beregningene og de investeringene som vi trenger. Så virkemidlene finnes her. Jeg anbefaler den senderapporten. Den er både faglig og lettlest, så den er fin å ha som sengelektyre. Tore, hva tenker du om virkemidlene? Altså, er det tilstrekkelig det som kommer nå, eller er dette bare også da den fine starten vi snakker om? Jeg tror vi trenger litt mer Møllersand, for å si det på den måten. Nå har jeg jobbet lenge med virkemiddelbruk, og flere ganger så har jeg også tatt opp temaet dette med rettighetsbaserte ordninger, som jeg tror må komme på plass.
Og vi har utredet mye av det allerede. Vi har utredet alt fra hvite sertifikater, vi har hatt enøk skattefradrag. Svenskene har innført dette grønne skattefradraget, som virkelig har boostet markedet skikkelig i Sverige, både på sol og energieffektivisering. Så jeg tror vi må begynne å tenke hva slags potensiale har vi i den verktøykassa. Jeg tror ikke det holder bare med Enova. Jeg tror vi må ha litt andre verktøy som ikke bare Enova forvalter, men hvor rettighetsbaserte virkemidler kan være en viktig bidrag i så måte. Og mye er gjort på den fronten. Så det er egentlig bare å hente frem gamle dokumenter og finslippe de, og så få disse på plass. Ja, men det er ikke det vi driver med i denne energieffektiviseringsdebatten år etter år, å hente frem gamle dokumenter? Vi tar liksom og snur boken hele tiden. Og utredning apropos det, altså det er ikke noe viss å utrede mer. Det har vært utredet helt siden Arnstad-utvalget og fremover. Det er bøtter med rapporter. Så nå må vi bare hente fram alle disse gullene som ligger i disse rapportene, systematisere på en skikkelig måte, og så må vi hive oss i kalosjene, rett og slett. Pernille? Ja, det er flere som nevner eksisterende bygg, og det er jo helt åpenbart for oss alle at de fleste byggene som står her i 2030 og i 2040, de har vi. Så vi er nødt til å legge inn mer innsats enn denne planen gjør i de byggene. Og vi vet at EU kommer og hjelper oss, enten vi synes det er bra eller ei, med å heve gulvet sant? Og kreve mer energieffektive bygg. Og her er det var et ord som ble nevnt i debatten som handlet om tidligere, som handlet om en rettferdig omstilling. Og i en rettferdig omstilling så må vi også sørge for at de tiltakene vi legger ut for å hjelpe folk å bedre byggene sine, de kommer også dem som leier til gode, sant? Og det kan du gjøre ved å si at du får ikke lov å leie ut et energisluk. Du kan også gjøre det ved å si, vel, du som leier ut, du tar en del av strømregningen, sånn at både leieboer og utleier tjener på det. Og det å huske på den der sosiale dimensjonen i strømsparingen er viktig, og noe som denne planen må ta innover seg. Vi trenger en rettferdig omstilling for å få verdens samfunnet vårt med på den omstillingen vi trenger, og vi trenger den raskt. Rolf Iver? Ja, jeg har bare lyst til å si litt om støtteordninger, og det er til ministeren, for at vi har hatt møte med både statsråder og statssekretærer i Oljedepartementet og Klima- og Miljødepartementet, og det er veldig positive til energieffektivisering. Men de to siste årene så har vi fått høre om at liksom, vi må passe på budsjettimpulsen, vi må passe på inflasjon, vi må holde investeringene nede. Vi får høre historier hele tiden om alle disse energieffektiviseringstiltakene som er lønnsomme. Ja, det er jo det som er vår frustrasjon, da, ikke sant? At veldig mye knyttet til energieffektivisering er samfunnsøkonomisk, bedriftsøkonomisk og privatøkonomisk lønnsomt. Men det skjer ikke. Altså, det skjer ting, men det skjer jo alt for lite. Altså, SINTEF og Skanska har jo vist et kjempestort potensial. Det har jeg gjort mange andre studier tidligere. Det selges masse bergvarmeanlegg i Norge, det vet vi veldig godt. Men langt fra det vi ser i Sverige og Finland. Vi er et luft-til-luft-varmepumpeland, der nedbetalingstiden er 3-4-5 år for veldig mange husstander. Bergvarme, luft-vann-varmepumper, solceller, andre tiltak. Det kan ta 5 år, det kan ta 10 år, det kan ta 15 år. Selv om det er lønnsomt, så skjer det ikke. Og når du hadde den bedriftsstøtteordningen nå i fjor, så var for eksempel Sauda bilverkstad i Sauda. Det var et eie-leie-problematikk, der de ikke hadde gjort noe ting på flere år, og så kom den ordningen, og så var oi, den må begynne å stå av. Og investerte da i varmepumper, gjorde ting som egentlig var kjempelønnsomt, men på grunn av den støtten, så fikk man noe til å skje. Og det er jo det som er litt diskusjon rundt støtteordninger nå, det er ikke det for at vi skal substituere folk, men det er jo faktisk det å sørge for at ting skjer, sørge for at vi når våre klimamål innen 2030, at vi har en bedre kraftbalanse, og da må faktisk staten bidra til å få ting til å skje, for det er nok utredning som viser at det går for sakte. Mm. Jo. Jeg hadde lyst til å si en ting til, og vi snakker jo egentlig om to forhold her. Det ene er jo energieffektivisering, potensialet, som krever tilskudd og stimuli for å utløse de nødvendige investeringene. Og det handler om bygningskroppen, det kan handle om smart styring, det kan handle om bergvarme og så videre. Den andre delen er jo energiproduksjon. Og den har jo et annet forhold ved seg som er veldig viktig, og det er jo alle de regulatoriske barrierene som hindrer de som har solceller eller energiproduksjon i bygget sitt fra å utnytte det effektivt. For det vi vet er jo at produksjon og forbruk
inntreffer ikke nødvendigvis samtidig. Så det å kunne dele effektivt på tvers av bygg, i nabolag, i områder og så videre, sørge for at den kraften som genereres blir distribuert og forbrukt mest mulig effektivt, er jo ekstremt viktig for å utløse det potensialet. Og det handler ikke om støtte til investering, det handler om å bygge ned regulatoriske barrierer. Maria? Jeg vil inn på det når du snakket om støtteordninger. Det er en gruppe som jeg synes mangler helt i handlingsplanen, og det tror jeg fordi det er veldig vanskelig å treffe den gruppa. Men det er de som rett og slett nå om vinteren opplever energifattigdom, sånn virkelig energifattigdom. Skal jeg kjøpe middag, eller skal jeg ha på varme i huset? Og det er jo folk som vi er nødt til å ha med seg i det grønne skiftet, ikke sant? Som du snakket om. Det er kjempeviktig at denne her typen folk ser at de tiltakene vi gjør også treffer dem. Men det er ikke så lett å finne de gode tiltakene. Men de får i dag altså betalt for å bruke strøm, ikke sant? Gjennom strømstøtta. Men det er veldig vanskelig for dem å finne gode tiltak, støtteordninger som treffer dem for å gjøre energisparetiltak. Og de har en såpass kort horisont på sine investeringer at det å liksom spare det inn på 3-4 år, det er ikke aktuelt. Og da sitter du og blir låst inne i sånne systemer hvor du bruker strøm mye hvert eneste år. Så det savner jeg veldig, og jeg regner med at dere jobber med det. Jeg håper at det kommer bedre tiltak på det etter hvert. Tore? Nei, altså forbrukerperspektivet og den sosiale dimensjonen i dette er ekstremt viktig, og derfor har jeg vært kritisk innleggsvis også på den energiomleggingen. Jeg har ikke utdypet det mer. Så har jeg et tilleggspoeng, og det er at dette her med energieffektivisering må også ses i sammenheng med sol, altså lokal energiproduksjon. Og litt hjertestok fra min side, det at de kommer med en handlingsplan i forbindelse med revidert til våren, det er alt for sent. Den må komme mye, mye, mye tidligere, og vi må se den tiltakspakken som Terje nå har presentert i dag, på energieffektivisering med den solhandlingsplanen. Og dette må ses i sammenheng på et mye tidligere tidspunkt. Vi har ikke tid til å vente til våren, revidert mai 2024. Så jeg håper vi kan få forsert det. Det skal forresten være et nytt frokostmøte neste fredag. Altså først kommende fredag om akkurat dette temaet. Så da er det en ny runde på akademisiden. Ja, vi fikk det sagt, det er veldig bra. Overgangen blir kanskje litt klønt her nå, i og med at vi snakket om energifattigdom her nå, men hvis vi ser bort fra det i stort i handlingsplanen, er det litt lite pisk i den handlingsplanen? Er det litt, skulle det vært mer sanksjoner? Du nikker. Ja, ja, det er for lite pisk. Vi vet at kombinasjonen av pisk og gulrot fungerer. Og det er for så vidt litt sånn at man kan velge å gjøre mer av det andre, eller mer av det andre. Hvis vi har veldig masse penger, så er det selvfølgelig mulig å se for seg bare gulrot og ingen pisk. Men vi tror at vi trenger å komme raskere til større kutt. Og da trenger vi pisk, og vi har mange tiltak vi som ikke koster noe for staten, nettopp fordi at de er mer piskbaserte. Piskbaserte. Nei, altså jeg er jo grunnleggende ikke noe glad i pisk, men jeg tenker at det finnes i det som regjeringen har lagt fram, så finnes virkemidler for å bestemme det gulvet, og den heter TEK. Sette ambisiøse mål i TEK, så løfter du automatisk bransjen. TEK i dag fokuserer på nye bygg, men hvis vi også i større grad legger til rett for at den omfatter eksisterende bygg, så ligger mye av svaret på minste felles multiplum ligger i den. Men hvis vi skal nå noe fram mot 2030, så blir det vel alt for sent å begynne å legge, hva skal jeg si, handling i TEK, fordi da går klokka fort. Det kommer an på hvor lang tid vi velger å bruke på utrede TEK. Ja. Det er mulig å løfte TEK, og det er også mulig å lage forutsigbarhet ved å definere hvordan den skal øke ambisjonsnivå. Ikke sant? Sånn at den har opptrapping i seg. Den trenger ikke å være plan, bruk, utredning, plan, bruk, utredning. Vi kan lage den stigen allerede nå. Ja, veldig kort. Altså, det er teknisk byggeforskrift. Hvis man går til levert energi som systemgrense, så er det utrolig mye vi kan hente på nybygg. Det skal bygges flere millioner kvadratmeter i årene fremover, så det er viktig at vi gjør noe regulatorisk på nybygg. Når det gjelder eksisterende bygg, kan man gjøre mye med statlig og kommunal eiendom. Man kan gjøre en del med privatrettslig, med kommersiell virksomhet, hvor gode bygg man må ha for å kunne leie ut. Når det gjelder småhus, borettslag, sameier, da er det mer positive initiativer. Det er veldig vanskelig å tvinge disse til å faktisk gjøre tiltak.
Men det her bør jo være i handlingsplanen. Jeg forventer at det kommer revisjon av handlingsplanen som er mer konkret på virkemidler på det regulatoriske også. Geir Ove, vil du... Ja, vi jo forventer jo at det her blir en årlig greie med en ny handlingsplan hvert år. Det er mange bra ting som ligger der nå. Vi håper at vi bruker tida til neste gang til å utrede enda flere verktøy, så vi har en velfylt verktøykasse fremover. Det fikk bli siste ordet i denne runden. Tusen takk til alle dere. Vi skal få opp en siste gjest. Sigrun. Ja, applaus. Bra. Dere er høfligere enn meg, det er veldig bra. Sigrun Gjerløv Aasland, leder i Zero. Du skal få avslutte det hele. Sette det litt i perspektiv, eller? Ja, Kanskje gi oss alle, og Terje spesielt, noe å tenke på veien ut. Vær så god. Tusen takk. Jeg har blitt bedt om å gi en huskelapp til Stortinget i budsjettarbeidet, men jeg tror den går til olje- og energiministeren også. Og da har jeg tenkt at det lettest å huske tre ting. For det første så er det bra, som vi har hørt i dag. Vi har fått et mål. Vi bare regner med og aksepterer at det målet nå er bestemt. Og det er også bra med nye tiltak, men... Det er for få tiltak og for lite penger. Det som er bra da, er at det er masse gode forslag til tiltak i Energikommisjonens rapport, så det er bare å putte alle inn i budsjettet nå. For eksempel forslag om støtte til håndverkere, slik at de som faktisk står for renovasjon og opppussing av boliger og hus rundt omkring, har insentiver til å bygge inn energieffektiviseringstiltak. Det står det om i Energikommisjonens rapport. Så synes jeg det var et veldig godt innspill fra Rolf Iver, og vi er utrolig glad for Grønn bok. Vi ønsker oss et kapittel til som handler om energiproduksjon og nett- og energiforbruk, slik at vi også kan følge med på det i årene som kommer. Og så er det jo helt riktig, som flere både har vært inne på og nyansert litt, at ja, det lønner seg å spare strøm, men det skjer likevel ikke. Og derfor trengs det forsterkede virkemidler, og vi trenger å bruke noen av de foreslåtte virkemidlene som er litt nytenkende, sånn som for eksempel støtte til håndverkere. Og en viktig grunn til det er den sosiale dimensjonen, som er at når vi kommer litt fram i tid, så kommer det til å komme mye strengere krav. Om ikke de kommer herfra, så kommer de fra EU til alle boligeiere omkring i landet. Og hvis ikke de da er klare, så kommer det til å bli en smell som gjør vondt både for folk og for politikere. Så vi bør forberede oss på det. Så er det vi opptatt av at vi må se sammenhengen mellom strømforbruk og plass i nettet. Og en av de aller største proppene fremover i klimapolitikken nå er at nettet ikke har kapasitet. Og det handler særlig om de kaldeste vinterdagene. Et helt konkret forslag der, som vi har vært inne på før, er energisparemål til energiselskapene, som har en enormt stor kunnskap om vårt forbruk og kan være, hvis de pålegges et større ansvar, med på å gi gode råd til hvordan man sparer strøm. Helt til slutt, det er også viktig å se på sammenhengen mellom andre viktige klimagrep. Det handler om klimakrav i CO2-kompensasjonsordningen, som Industri og Energi var opptatt av nivået på. Det er en viktig ordning, men det er også enormt viktig at det stilles krav til utslippskutt og energiforbruk til alle de som mottar den aller største utgiftsposten på statsbudsjettet. Og sterkere insentiver for bruk av spillvarme, klimakrav. Når man nå skal revidere byggteknisk forskrift, det er kjempebra, da kan vi åpne opp igjen den døra som handlet om å stille klimakrav også i byggteknisk forskrift, og som hele byggebransjen, så vidt jeg vet, også ønsker seg. Husleieloven kan vi også bruke, med å forby alle som ikke oppgraderer bygget sitt og sette opp husleia. Eller alle som har energistandard under et visst nivå. Så gjelder det for stortingspolitikerne å prøve å ikke vedta eller be om nye utredninger. De har vi nok av. Vi har derimot en masse gode tiltak som det bare er å vedta og bevilge penger til. Så helt til slutt skal jeg minne om at det er masse mat igjen. Ingen av oss liker svinn av energi, ingen liker svinn av mat. Så ta med dere litt mat på veien. Tusen takk. Tusen takk alle sammen, både dere som kom hit på Youngs og dere som har fulgt med digitalt. Det blir altså rom for mingling og spise opp maten her sånn. Og så må dere alle sammen ha en fin dag.